Jeg heter Jarle Ovrid. Jeg kommer fra Hafslo hjelpekorps. Og vi er blitt bedt om å bistå med vaksinasjonsprogrammet som er her i Luster. Du kan sette akkurat der du vil. Og vår rolle da er å ta imot pasientene etter at de har fått vaksine. Og se til at, at det går greit med dem, at de skal sitte i 20 minutter. Sånn, så kan vi holde styr på tiden. 16.25, da kan vi slippe deg ut. Ringer 113. Vi gir beskjed om hvem vi er, hvor er vi, hva har skjedd. Og vi setter telefonen på høyttaler. Da har dere den tryggheten med medisinsk nødtelefon. Veldig kjekt at det er såpass mange fra Stryn som kan være med og leite. Så her er det håp om å finne noe. Vi har nå søkt og er i den siste fasen av søket på i ras her på Østerhavna. Det jeg nå gjør er at jeg kjører på kompasskurs, går bort, sjekker den. Hvis jeg ikke finner den, så tar jeg da et litt større område i en firkant rundt for å klare å identifisere det objektivt. Når du sitter på toppen før du setter utfor, så kjenner du at pumpa slår. Du er i livet, det er du. Vi øver på å ta oss fram med at vi er i ulent terreng. Jeg har knust komfortsonen min. Den gikk jeg ut av første halvtimen i går. Og det hjelper jo. Jeg tør mer. Jeg er allerede blitt bedre. Og jeg har bare et par timer i hendene på A3. Hvis dere lurer på hvor vi skal hen, så skal vi på toppen av det fjellet der. Og det heter Loen Skylift. Så det betyr at alle sammen skal inn i en slags heis. Og så blir vi frakta 1000 meter opp på fjellet. Så det blir en kul opplevelse. Thank you.
planlagt undervisningen til å på en måte gå inn på først og fremst grensesettingen, den begynner vi liksom med, hva som er greit for deg, så da begynner vi liksom med et eksempel der vi tar for oss en situasjon på en fest kanskje mellom to personer der de har flørtet litt og sånne type ting, og da der det går litt for langt for den ene personen, og på en måte hva du må tenke over i forhold til dine egne grenser, og hvordan du må respektere andre sine grenser. Liksom, bare bevisstgjøre litt på det. Da vil de gjerne ha melkerull, så skriver vi det opp her, og så betaler de. Og så går vi kanskje til neste, og noen vil ha litt kjeks. Det går jo mye på kamfertopps da. Og melkerull og kvikklunch. Er det tannkrem, tannbørster, hårvask, dusjsåpe. Det går mye kontanter. Det er ingen plass i Norge der som er kronestykker som passer med her. Hjertelig velkommen til en tirsdagskafé, litt i gammel stil, men nå er det jammen lenge siden vi har hatt et slikt arrangement. Og vi skal gjøre vårt beste for å prøve å gjøre det til en trivelig kveld, denne gangen nå. Og har dere akkurat, så er det fint. Og hvis ikke, så får vi prøve å veksle. Som voksen jeg i andre våre. Da er vi klare til å trekke alle sammen. Nå får du høre godt etter oss og løft opp hånden i den som vinner. 253. 253. Opp med hånden i den som vinner.